1, 2, 3, kom igjen nå! 1, 2, 3, 1, 2, 3, det er enkelt. 1, 2, 3, 1, 2, 3, det er skittlet. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, er vi så sliten? Er det gnistri stråler fra sola for tidlig på året? Du har ventet så lenge, men har ikke peng til pils, og du svekker i tåret. De samler seg rundt en hiphop-gjeng, de gul og syng. Hvordan går det? Det er sommer og sol og pils og pøls, og kvelden inne på bålet. Trenger vi et bål og vann?